Ja, velkommen til Rekos ekstraordinære pressekonferanse. Denne gangen på podcast. Nå kan du handle alt du trenger til skolestart på ett sted. Lyreko har tusenvis av produkter fra kjente, trygge merkevarer. Spørsmål? Har du noen eksempler på produkter? Ja, det kan være sekk og penal, matboks, drikkeflaske, bokbind, tegnesaker. Veldig bra. Ikke sant? Du kan besøke en av våre 21 butikker, og så finner du din nærmeste butikk og alle tilbudene på Lyreko.no. Ja, det alt i orden. Har du et enkeltpersonforetak eller en liten bedrift? Da er du sikkert lei av å høre meg snakke om hvor enkelt det med kvitteringer og bilag i fiken. Så vi gir oss her, fordi vi liker enkelt. Fiken. Superenkelt regnskap. Du hører på Uvirkelig fra Svarttrost. Denne historien handler om to tvillinger, og har derfor fått navnet Tvillinger. Novellen er skrevet av forfatter Jan-Erik Vik. Walter og Willy var tvillinger. Og om noen overhodet skulle være i tvil, så var de eneggede. På fødestuen uttalte den 63 år gamle jordmoren at hun i hele sin karriere, som innebar flere tusen nyfødte barn, aldri hadde sett to likere babyer. De var så like at legene saumfarte kroppene deres etter ørsmå tegn som kunne skille de to guttene. De fant ingen. Absolutt ingen forskjeller som de to uerfarne foreldrene kunne ha med seg hjem i bagasjen når hverdagen sto for tur. Det var så ekstremt at foreldrene etter hvert måtte lage et lite kryss på hånden til den ene av dem, for å i det hele tatt ha kontroll over hvem som var hvem. Det ble heller ikke lettere med årene. Utviklingen var lik, stemmene var like, faktene like så. Det var rett og slett en utfordring for omverdenen å forholde seg til hvem som var hvem. Som andre tvillinger hadde de selvsagt litt moro med å lure andre. Men etter hvert ble nesten det motsatte viktigere. De ble raskt lei og frustrerte over at andre ikke klarte å skille dem, så derfor strebet de etter å ikke bli tatt feil av. Foreldrene hadde i årevis kledd dem likt og meldt dem på alle de samme aktivitetene. Den noe symbiotiske oppveksten hvor foreldrene, som foreldre flest, ikke skulle gjøre forskjell på barna sine, fikk en voldsom omveltning da begge foreldrene omkom i en ulykke da guttene var 17 år gamle. De to tenåringene måtte nå ta styringen over eget liv. De utviklet seg i hver sin retning, og skilte seg bokstavelig talt fra hverandre. Willy dro i militæret, Walter begynte å studere. Nærmest et helt tiår gikk uten at de møtte hverandre, og da de endelig traff hverandre igjen, endte det opp i en helsikes krangel. De 10 årene som hadde gått hadde ført dem enda lengre fra hverandre. Willy hadde begynt å jobbe i hjembyen etter militæret, og blitt sittende fast i den samme lavtlønnede drittjobben. Han hatet både arbeidet og livet sitt, og hadde alltid hatt en drøm om å smake på luksusens sødme. Sjalusi var en sterk drift hos Willy, og han så ofte med lengselsfullt blikk mot enhver som hadde mer enn ham selv. En liten leilighet og en gammel bruktbil eide han riktig nok. Men det skulle bli ekstra vondt å etter hvert oppdage hvordan hans tvillingbror, Walter, hadde lykkes som gründer. Walter hadde nemlig studert entreprenørskap i flere år, og deretter startet sitt eget selskap i hovedstaden. Et selskap som hadde skutt til himmels som et prosjektil. Han levde livets glade dager med fete biler, hus med basseng og dyre utenlandsturer. Firmaet hans gikk så bra at han selv hadde trukket seg ut av den daglige driften og kun styrte det økonomiske. Ingen av brødrene hadde underveis hatt noe interesse av å sjekke ut hva den andre drev med. Deres tid sammen hadde mer føltes som tvangslenker enn kjærlighetsbånd. Men tilfeldighetene skulle altså ha det til at de møttes i en bar på flyplassen. Willy på vei hjem fra et dørgende kjedelig kurs. Walter på vei til Miami og 2 ukers liv i sus og dus. Da de oppdaget hverandre, sittende på hver sin side av baren, hadde allerede omgivelsene reagert på den overveldende likheten. Selv om de var ulikt kledd, Willy i en jeans og utvasket t-skjorte, og Walter i en gråmelert dressbukse med hvit skjorte til, så var de forbløffende like. De var eksakt like høye,
hadde det samme mørke håret med begynnende viker i hårfeste og en nær sagt identisk kroppsbygning. De ble først sittende og stirre på hverandre, før de etter hvert reiste seg fra stolene og gikk bort og håndhilste, som to personer som møttes for første gang. Bartenderen fulgte dem nysgjerrig med blikket. Det var tydelig at det var et fascinerende opptrinn, og allerede ved håndtrykket kunne man ane den gufne stemningen. Willy stirret inn i det som måtte se ut som sitt eget speilbilde. Det eneste som ikke stemte, var det våkne blikket og det selvtilfredse gliset. «Altså? Du her?» Willy nærmest gryntet ordene ut. «Jep, lenge siden sist nå.» Walter tok et steg tilbake og nærmest studerte det hverdagslige antrekket til tvillingbroren. «Skal du i bryllup eller på fest?» Willy kontret raskt og på en hånlig måte, men spørsmålet var oppriktig. Han ville aldri kledd seg slik på en flyplass, og han hadde strengt tatt aldri hatt så fine klær. «Nei, på vei til Miami. Jeg skal på en aldri så liten ferie. Har et eget firma som går så det suser. Du da, ble det noen militær karriere på deg, eller endte du opp som fatteren på fabrikken i hjembygda?» Han gliste da han sa det, og mente det nok som en spøk, men ansiktsuttrykket til Willy fikk ham straks til å rekapitulere. «Nei, fy fader, seriøst? Jobber du der altså?» Willy bet tennene sammen, så det knittret i emaljen. «Har en lederstilling? Står ikke på båndet slik som han gjorde. Jeg kommer fra seminar nå. Fabrikken suser og går den.» Willy jugde, så det rant av han. Han hadde aldri vært en ledertype. Og i militæret ble han dimittert på grunn av mangel på akkurat de egenskapene en leder måtte inneha. Seminaret som Walter neppe lot seg imponere av hadde vært et rent pakkekurs, og det hadde handlet om å bruke en ny type emballasje for å spare inn kostnader. «Jaså, jeg hørte at de slet med å få endene til å møtes, og at de var desperate etter å få investorer inn. Jeg har blitt spurt om jeg er interessert i å spytte penger inn, men ikke om elva snudde og rant oppover, så ville jeg investert der. Den bedriften lever maks ett år til. Du burde finne deg noe annet. Kom deg ut av bygda og leve litt.» «Jeg lever bra, jeg. Hvem fanken tror du at du er? Storkar som kler deg som en konfirmant på en flyplass?» Willy brukte pekefingeren til å så vidt touche bort i skjortekragen til broren, før han fortsatte. «Hadde du vært noe til bror, så hadde du kontaktet meg for lenge siden og inkludert meg i dine ting. Jævla ego har du alltid vært.» Misunnelsen brøt gjennom. Bitterheten over å faktisk se seg selv i en suksessfull innpakning skar i ham som en rusten kniv. På den andre siden sto altså Walter og stirret på det motsatte, noe han heller ikke lot gå ubemerket hen. «Herregud da, Willy, er ditt miserable liv mitt ansvar? Vi er tvillinger, ikke siamesiske tvillinger. Vi henger ikke sammen. Har du ikke forstått det? Vi er jo ikke samme person. Vi er totalt ulike. Bare se på oss. Se på livene våre. Vi går ikke i samme klær lenger, kjære bror.» De sto helt opp til hverandre nå. Sto nærmest og stanget hverandre i pannen som to hissige okser. Willy skjøv Walter bort og pekte mot ham. «Er det én ting som er sikkert, så er det at jeg ikke ønsker å ha noe med deg å gjøre mer. Håper flyet ditt styrter, så jeg slipper å se på det stygge trynet ditt igjen.» Bartenderen tok hånden opp foran munnen og stirret med lattermilde øyne på et par andre gjester, som også fikk med seg den fengslende situasjonen. «Ingen problem. Hvis så skjer, så skal du vite at min siste telefon før vi letter går til advokaten min, slik at du ikke får en krone av min arv om noe hender med meg. Kos deg på samlebåndet da, så lenge det varer.» Walter snudde seg og forsvant mot sikkerhetskontrollen. Willy sto igjen og stirret stivt ut i luften. Svetteringene under armene vokste i takt med sekundene som gikk. Aldri om han skulle treffe denne fyren igjen. At de i det hele tatt var i familie, var ikke til å begripe. Walter tenkte omtrent det samme, og han gjorde alvor av trusselen om å ringe advokaten. Om han døde, så skulle heller pengene hans gå til et kattesenter enn til Willy. Det absurde var at Willy gjorde det samme. Han endret kort tid etter testamentet og sørget for at broren ikke skulle arve en krone dersom noe skulle skje med ham. Flystatistikken holdt nok en gang ord, og Walter kom seg både frem og tilbake i god behold. Willy var etter kort tid tilbake i sitt trauste liv og hatet det om mulig enda mer.
Det som gjorde livet mer miserabelt nå enn tidligere, var at påstandene som Walter hadde slengt ut om fabrikken, faktisk stemte. Fabrikken slet som aldri før, og da formannen kalte inn til ekstraordinært møte, forsto alle hva som var i gjære. Det var nesten så Willy følte at Walter hadde noe med konkursen å gjøre. På grunn av en liten arv etter foreldrene, satt Willy enn så lenge trygt i en nedbetalt leilighet. Likevel var fremtidsutsiktene dystre med tanke på jobb. Halve bygda var nå på jobbjakt, og uten formell utdannelse satt Willy med svake kort på hånda. Livet var på vei i en retning som stinket av dårlige tider. Selvmedlidenheten økte, og håpet sank for hver dag som gikk. Det var lite som tilsa at ting skulle snu. Likevel skjedde det en ting som først ga et lite håp, og deretter en gigantisk livsendring. Det hele startet med at mobilen ringte. Willy satt i sofaen og kikket på episode 237 av Dr. Phil, da mobilen dirret på kaffebordet ved siden av ham. Klokken var 12 på formiddagen, og han hadde akkurat åpnet den første lovlige ølen. Han strakk seg til siden og grep telefonen som viste et ukjent nummer. Han trykket på svarknappen og fikk først en vond følelse av at det var NAV som ringte. Han orket ikke flere møter, tilbud om jobbkurs og CV-skriving. Men det var ikke NAV. Det var Walter. Han hadde mest lyst til å slenge mobilen i veggen, men noe i stemmen til Walter gjorde at han ventet. Willy, det er Walter her. Din bror. Willy var overrasket over at han brukte ordet bror, og det var nok det som gjorde ham nysgjerrig nok til å ikke avslutte samtalen. Jaså, hva vil du? Jeg trodde du hadde skåret over familiebåndene. Du, jeg likte ikke måten vi avsluttet sist. Vi er tross alt familie, og vi er de eneste to igjen av slekta. Kan ikke vi ta en prat? En prat? Om hva da? Hør, Willy, jeg er tilbake i bygda en tur. Hva om jeg henter deg, og så tar vi en prat i bilen? Det ble stille en lang stund. Tankene vandret som nomader i hodet til Willy. Hva var dette? Kunne den utstrakte armen, for det virket i hvert fall som det var fingre som viftet, være noe som kunne forbedre livssituasjonen hans? Han veide for og imot, og valgte å svare positivt på en negativ måte. Greit, jeg blir med på en tur, men ikke tro at jeg har glemt hvordan du møtte meg sist. 2 minutter senere tutet en bil utenfor leiligheten til Willy, som allerede hadde på seg skoene. Sommeren hadde gjort sitt varme inntog, og Willy hadde kledd på seg shorts og en relativt pen piqué-skjorte. Han skulle i hvert fall ikke avsløre at han satt uten arbeid og gikk av øl før middag. Walter hadde gått ut av bilen og sto og ventet ved en hvit Tesla i en mer elegant shorts, men med en litt rufsete hawaiiskjorte. Hei, Willy. Han strakk armen ut. Willy tok motvillig imot hilsenen. Jålete bil. Willy hvisket akkurat så høyt at Walter hørte det, og satte seg inn i passasjersetet. Walter trykket på gasspedalen, og bilen føk ut av parkeringsplassen. Han satte kurs mot industriområdet hvor den gamle fabrikken lå. Walter virket mer stresset enn sist. Han bet seg hyppig i leppa, og strevde med å sette i gang samtalen. Willy hjalp ham i gang. Ja, hva var det som var så viktig da? Vil du vise meg den nye bilen din? Nei, overhodet ikke. Jeg har tenkt en del siden sist, og det er for ille at ting skjer i livet, og da ser man at det faktisk er viktig å ha noen som... Han strevde med å finne de rette ordene til å avslutte setningene. Ok, jeg sier det bare rett ut. Walter fiklet med mobilen, tastet nervøst inn PIN-koden, som Willy nesten ubevisst memorerte. Jeg trenger deg nå, Willy. Jeg trenger deg virkelig, akkurat. Denne gangen var det ikke ordene som forsvant, men veien framfor ham. Walter feilberegnet svingen, og bilen kjørte av veibanen. Den raste inn i skogen, og stoppet ikke før fronten sto klistret mot et tre. Det kraftige smellet ble etterfulgt av en stillhet som kun ble forstyrret av airbagen, som gradvis ble tømt for luft. Willy kom raskt i hektene, og kikket forskrekket til venstre. Der satt Walter med nakken i en unaturlig stilling, og med vidåpne øyne. Det var lite tvil om at han hadde møtt døden momentant. Det var lite eller ingenting Willy kunne gjøre. Eller
kanskje en aldri så liten ting. Da politi og ambulanse kom til stedet, sto Willy blek, men fattet ved siden av den deformerte Teslaen. Han sto med telefonen til Walter i hånden, og heldigvis hadde han sett PIN-koden sånn at han kunne få ringt nødetatene. Iført en Hawaii-skjorte ristet han på hodet da han pekte på sin elskede bror, Willy, som han hadde dratt ut av bilen og forsøkt å gjenopplive. «Er dere tvilling?» Politikvinnen som for øyeblikket holdt han beroligende i armen, begynte på en setning som han selv fullførte. «Vi er tvillinger, ja. Eneggede.» Krokodilletårene fosset nedover kinnene, og politikvinnen forsøkte å få loset ham inn i en ambulanse. Det ble aldri stilt noen spørsmål, og det ble aldri fattet noen mistanke. Willy hadde rett og slett benyttet seg av den unike muligheten til å bytte liv med sin egen bror. Noen praktiske utfordringer ville det være, med tanke på både koder og kontonumre, men med en slik katastrofal ulykke i bakhånd, så ville nok flere hjelpe ham med litt tapt hukommelse. Hans eget liv var nå over. Ironisk nok arvet han ikke sin egen leilighet, ettersom han selv hadde gjort Walter arveløs, men han var Walter nå, så det betydde ikke så mye. Nå hadde han et nytt og bedre hus med basseng og det hele. Etter eget ønske ble han raskt skrevet ut fra sykehuset. Han takket nei til krisehjelp, men var påpasselig med å nevne at han slet litt med hukommelsen, bare sånn i tilfelle. Han hadde telefonen til Walter, og der oppdaget han at hans avdøde bror hadde den samme uvanen som han selv. Han hadde lagret passordene til dørkodelåsen, til bankkort og til kofferten. 12-12. Willy smilte for seg selv. De var likere i tankegangen enn han trodde. Det var fødselsdatoen deres, og de brukte begge den samme koden til så å si alt. Da Willy sto utenfor sitt nye hus og stirret på kodelåsen, trakk han pusten dypt inn og ut. Det var nå det begynte. Hans nye liv i Edens hage. Han tenkte et øyeblikk på den forestående begravelsen som skulle skje uken etter. Begravelsen av seg selv. Tenk det å skulle ha regien i sin egen bisettelse, og samtidig få overvære hele seansen. Da ville han se hvem som dukket opp, og hvem som virkelig hadde brydd seg om ham. Han bestemte seg der og da for virkelig å ta på seg spanderbuksene. Det var ikke umulig at han selv kom til å felle en aldri så liten tåre. Koden stemte, og han ble overveldet av synet som møtte ham. Huset var enkelt møblert, men med de fineste detaljer. Store vinduer i taket gjorde det naturlig lyst og lekkert, og det var så ulikt hans egen leilighet som det kunne bli. Han tok seg en runde, og endte opp foran det digre svømmebassenget. Nesten uten å tenke rev han av seg klærne og kastet seg ut i vannet, uten å engang kjenne på temperaturen. Iskaldt. Vannet var så kaldt at han nærmest fikk sjokk. Han kom seg opp av bassenget og småløp mot bryteren på veggen som han antok styrte temperaturen. Han trykket på den. Og på en lysbryter på siden, men ingenting skjedde. Han gikk videre rundt i huset og trykket på flere brytere, men det var ingen strøm. Han fant etter hvert fram til strømskapet, men alt var dødt. Irritert ringte han til strømselskapet, fortalte hva han het, hvor han bodde, og ba dem straks se på saken. «Strømmen er koblet ut på grunn av manglende betaling. 24 577 kroner er utestående.» Willy ble stum. Før han brukte den første bortforklaringen han kom på. «Jeg har vært på reise, og min bror har nylig omkommet i en bilulykke. Jeg garanterer at den vil bli betalt. Bare la meg komme i orden først.» «Ja, vi skal kikke på det. Du hører fra oss.» Samtalen ble avsluttet, og Willy slang seg ned i den hvite sofaen. Han irriterte seg over at broren kunne ha vært så sløv, men var hellig overbevist om at en slik formalitet løste seg raskt. Han kikket rundt seg og la merke til fire kofferter som lå åpne på gulvet. Det så ut som om de var pakket i hui og hast, da tøyet lå ubrettet og nærmest slengt oppi. Han rakk ikke tenke lenger før mobilen begynte å dure. Han besvarte anropet med en tanke om at det var strømselskapet som ringte tilbake, men det var en annen stemme i den andre enden. «Walter?» «Ja, det er Walter her», han svarte med klar røst. «Så du svarer telefonen nå, ja. Endelig. Hvordan har du det?» Det omsorgsfulle spørsmålet hadde ikke et like kjærlig tonefall. «Jo da, alt bra.
Hvem er det som ringer? Det er Stein igjen. Hvor er du, Walter? Du er jo ikke å få tak i. Hvor jeg er? Jeg er hjemme, selvfølgelig. Hvorfor lurer du på... Han fikk ikke avsluttet setningen. Anropet ble avbrutt. De neste 10 minuttene vandret han hvileløst rundt i det nye luksushjemmet sitt med en ubestemmelig følelse i magen. Det var noe som ikke stemte. Det var noe som skurret. Det var noe som... Det dundret plutselig på døren. Utenfor hørte han en mørk stemme som ropte Walters navn. Han gjenkjente stemmen. Den samme som hadde ringt ham tidligere. Det er ingen vei tilbake, Walter. Har du ikke penger nå, så er du ferdig. Hører du? Åpne døren nå, kompis. Han hørte en rute bli knust et annet sted i huset, og deretter skritt som trampet i glasskårene. Willy gjemte seg i en matbod, men visste at det kun var spørsmål om tid før han ble funnet. Det gikk så smått opp for han hvorfor broren hadde trengt ham igjen. Hvorfor bassenget var iskaldt og strømmen var slått av. Walter hadde kjørt alt i grøfta. Firma, penger og til og med Teslaen var nå knust i fillebiter. Walter hadde rotet seg ut på brådypt vann og viklet seg inn i miljøer som ikke sendte purringer per brev. Nå var det ikke lenger dresskledde advokater som oppsøkte ham, men 2 torpedoer som dundret løs på den tynne boddøren. Idet døren ble sprengt opp, var skjebnen hans bestemt. Uansett hvor mye han skrek at han het Willy, så døde bare ropene bort i det dypeste mørket. Du har hørt en novelle skrevet av forfatter Jan-Erik Vik, produsert av Svarttrost. Historien er lest av Scott Molvær Maurstad, og Hans Christen Hyrve har stått for musikk. Lytt godt etter nå. Det hele begynte da Harry Potter døde. Det logrete vesenet med total tilstedeværelse som livsmotto forsvant. Der fikk du tjuvlyttet til Vinterferie av Janne Drangsholt. Fortsettelsen kan du strømme når du vil, kun hos Fabel. Kom i gang på fabel.no og prøv gratis i 4 uker. Fabel, lytt til oss.